er på badet i det nye huset vårt. Det har skjedd mye den siste uka, og derfor har jeg ikke laget noen vlogg på uka som var. Men denne uka her så blir det det, og vi er forhåpentligvis ferdig å pusse opp huset om... ja, vi håper å bli ferdig til i morgen. Så da kommer jeg til å vise dere mer av huset, men jeg tenker at vloggen burde starte nå, siden det er mandag. Så jeg begynner å vise dere andre ting, men jeg kommer til å holde huset ganske sjukt. Let it hang. Og jeg er endelig klar for å vise dere litt mer av huset. Vi er nesten ferdig. Vi mangler bare garderobe, skap i gang og på soverom. Og vi skal legge noen flere fliser på kjøkkenet. Og en del sånn småtteri. Vi mangler litt lister og sånn. Dette her er da inngangspartiet. Her skal vi ha et garderobeskap. Så går vi inn på soverommet. Her har vi ikke fått satt opp senga enda, men den ligger der. Her kommer vi inn i our area. Her er det en pult. Denne saken her brukte vi litt penger på. Vi har både stor utgang til veranda der og der. Pluss et svært fint vindu her. Her skal vi ha TV og sånn. Dette er så bra! Ja. Nei, nå er klokka 8:30. Jeg må komme meg på crossfitten. Skal på time klokka 9. Tviler på at jeg får filme så mye, men... as always, I will try. Så snakkes vi senere. Ja. Det var en sjukt nice økt. Men økta i dag var litt morsom. Jeg skriver den her. Nå skal jeg dra og handle. Så må jeg hjem og dusje og ordne litt før jeg skal på jobb klokka 2. Så det skjer ikke så veldig mye mer enn det i dag. Prøv å gå en liten tur i kveld etter jobb. Det hadde vært perfekt. Tur, vært på meny. Og nå er jeg på Rema. Jeg er tilbake. Jeg husker ikke helt hva jeg kalte det. Men jeg har fått en liten venn. Jeg kan vise deg litt hva jeg har kjøpt. Sånn. Der, for eksempel. Nå får Samba noe å bryne seg på. Komme seg rundt den potta der. Eller hva? Samba. Klar? Nå er vi på loftet. Jeg tenkte jeg skulle vise dere fullt av digg mat. Kødderke. Vi har yoghurt. Vi har kylling. Vi har pålegg. Biff. Karbonader. Det er life goals å ha mamma som jobber på Gilde. Da, det ble ganske mye bra det. Mye grønt. Litt frukt, grønt. Litt snacks. Mel og litt taco-ting og brød. Vi har mer brød, og vi får også hjemmelagd brød her borte fra svigermor. Håper vi får litt mer av det denne uka her. Og all yoghurt og alt kjøtt har vi jo i fryseren fra før, så det trenger vi ikke kjøpe. Da har vi frokost nummer 2. Vi har 2 lunsjbokser til å ha med på jobb, og ekstra salat til typen og til middagen i morgen. Og det blir jo kylling litt oppi der, litt oppi der. Her er det kvelden. Vi lager meg litt mat. Og venter på potetene. Så. Dere, nå
er det torsdag, og fy søren hvor fort den her uka går. Den raser i vei når man har mye å gjøre. Jeg er utenfor treninga nå, og jeg har hentet opp en pakke fra Tights. Pakka her, så jeg var så heldig og fikk tilsendt den nye Rockaway Tightsen til Better Bodies. Den finnes også i sort og rød. Så har jeg fått en bøtte med mandelsmør, siden jeg ikke tåler peanøtter. Og så en Monster Zero Smoky Barbecue saus. Og den her er jeg mega spent på. Den skal jeg ta på meg etter trening, og så skal jeg vise dere litt mer. I dag så er det tung back squat med pause, som er hoveddelen. Og så er det en avslutning med rointervaller. Og roing er seriøst det verste jeg vet. Nå har jeg ventet til Samba har blitt ferdig med å vaske, og sånn at jeg kunne prate litt, for den bråker jo litt. Som dere ser, så er jeg litt brunere nå. Det er det grunner til. Jeg har tatt selvbruning og grisa så mye på badet at jeg til slutt endte opp med å vaske hele badet. Nå er klokka 11:15, og jeg er sulten som fader. Jeg gleder meg mega, mega mye til å teste den nye mandelsmøren. Og jeg la forresten ut et blogginnlegg på tirsdag om hvordan jeg lager havregrøten min. Jeg har fått ekstremt mye spørsmål om det. Så nå er det i hvert fall ute, så sjekk det ut! Sprintintervaller på sykkelen. Dette. Nå er det bare å komme seg hjem og spise mer mat. Ok, hei dere. I dag er det lørdag, og vi hoppet over fredag, fordi i går på fredag så var jeg på jobb hele dagen. Og etter det så kjørte jeg på trening, og så kjørte jeg hjem og lagde mat, og så, ja, bare lå jeg rett ut resten av dagen. Så i dag er lørdag, og i dag er en deilig dag, fordi jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil i dag. Det er ingenting jeg må, uten å ta en tur til byen, fordi jeg må fikse et eller annet. Så har jeg laget meg frokost. Helvete. Så, etter det så skal jeg gå til treningssenteret. Det tar ikke så lang tid, altså. Det er bare at man aldri tar seg tid til å gjøre det. Kjøre en tur til byen. Ja. Og så skal jeg legge ut en liten sånn greie på Instagram. Spør meg greie. Det er planen i dag. Du blir her og støvsuger huset. Ok? Så går jeg ut med søpla og på trening. Er det greit? Etter trening. Det var tungt, men det var deilig å bare gjøre noe så enkelt og slippe å tenke så mye, fordi jeg var ganske sliten i dag. Samba i samme rom samtidig, mens jeg prøver å dusje. Det fungerer veldig, veldig dårlig. Ja, der kommer du tilbake. Jeg kan liksom huske, for noen år siden i hvert fall, så var selvbruning ganske sånn fy, tabu. Det var liksom flaut egentlig å ta. Ja, jeg gjorde det jo da også. Jeg er egentlig
vært veldig flink til å gi faen i sånne ting. Gjøre det jeg vil selv. Amen for det. Søndag. Vi lå i senga til klokka 11 i dag. Nå er klokka 12:15. Jeg er nå på vei til crossfitten. Skal ikke gjøre så veldig mye annet interessant enn å løpe en rolig langkjøring. Jeg har treningsfri i dag. Jeg er ganske stiv og støl i kroppen min, så jeg trenger å le litt rolig på den. Aktiv restitusjon. Det har dokumentert treningseffekt, og krever ikke veldig mye av det å løpe på lav intensitet, så det er absolutt noe som burde bli prioritert litt oftere, også fra min side. Trenger du en hviledag? Selvfølgelig, ta det. Men sånn som i dag, som jeg har tid, og de dagene som du trenger hvile og restitusjon, men har litt energi og ikke har lyst til å ligge på sofaen hele dagen, så er det veldig fint å kunne gjøre en sånn aktivitet som ikke krever veldig mye av kroppen, men du bare holder kroppen litt i gang. Så jeg skal inn der og gjøre det, og så ut igjen, og så skal jeg grille med mamma og pappa. De kom på besøk. Og det skjer egentlig ikke heller så veldig mye mer enn det i dag, så jeg har ikke tenkt å filme så veldig mye mer. Få denne videoen ut da. Det var det da. All redigeringen har jeg spart i dag, så jeg har vært ganske dum. Det har jeg gjort. Og litt rød trinne nå. Håper dere også for en nydelig dag og en fin start på neste uke, ikke minst. Jeg la ut et innlegg på Instagram der jeg spurte om noen spørsmål som jeg kunne bruke til YouTube-en. Og jeg tenker at jeg kjører det i en egen liten video. Så vi avslutter her, og så kommer det en til video med Q&A i løpet av uka. Så da får dere litt mer å bryne dere på. Tusen takk for at dere så på denne ukas vlogg. God påske! Følg meg her nede hvis ikke dere gjør det fra før, og gå inn på Instagramen min og sjekke ut. Legger ut masse nytt for tida, så bare henge med. Ha det bra!